Ja, da skal jeg lage en videoblogg igjen, og ja, jeg tenkte jeg bare skulle gi litt informasjon om det, kan jeg si. Jeg har ikke blogget så mye i det siste akkurat nå, holdt jeg på å si, men det er fordi at jeg har vært så sliten og ja, og så er det så mye lekser og sånn, så jeg har gjort så mye lekser da, så og en annen ting, jeg tenkte jeg skulle jeg kommer til å legge ut et outfit-bilde for dagens outfit nedenfor videoen her, og jeg tenkte jeg skulle ha en spørrerunde igjen. Så den kommer til å være til tirsdag. Jeg vet ikke helt når, sånn cirka på tirsdag, men det blir nok på kvelden en gang, holdt jeg på å si. Så ja, dere får bare begynne å stille spørsmål, så får dere ha en fin kveld videre. Ha det!